I dette tipset skal du se hvordan du magisk lager et diagram I Excel. Det tar bare 2 sekunder, så følg nøye med, ellers så går du glipp av det. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Du har sikkert en eller annen gang laget en tabell I Excel slik som dette. Nå skal du få se et magisk triks der du kan lage et stilig diagram til denne tabellen på under 2 sekunder. Følg med og imponer dine kollegaer med litt magi med hverdagsteknologi. Her har jeg laget en helt standard tabell med månedlige salgstall. Her finner du navnet på selgeren og bidraget for måneden. Til salgsmøtet hadde det vært fint å kunne illustrere tallene med et diagram, men som ofte så har du kanskje ikke tid til dette. Og da skal du gjøre følgende. Marker tabellen enkelt slik du ser her, trykk alt, og så F1. Og vips, så har du et tøft diagram til salgsmøtet ditt på under 2 sekunder. Vi tar det igjen. I Excel-arket på PC-en din markerer du tabellen med tall og innhold. Trykk først alt-tasten, og deretter F1-tasten. Da du klar. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.